Hva kan du si om norsk dans, og hvor ligger vi an nå? Nei, nå synes jeg det begynner å gå veldig mye bedre her. Vi har, det masse flere par I klassene. Det blitt mye høyere nivå. Par flinke å trene. Vi har litt utlandske trenere inne. Vi prøver å skape et miljø her. Og det vokser og gror også på rekrutteringsnivå tidligere. Altså de litt svakere stadiene, men det nå kommer det seg. Hva tror du om fremtiden til norsk dans? Nei, vi satser på at det blir tilbake til gullalderen, da, vet du. Har vi noen potensielle som kan hevde seg internasjonalt nå I årene fremover? Vi har dansere som gode nok til det, men det mye mer enn bare god dans som skal til om dagen. Jeg må bare innrømme det at de må få anledning til å reise, de må få anledning til å delta internasjonalt, de må få anledning til å bruke alt de har av tid og penger på dette her, og vi ligger nok litt bakpå der, tror jeg. Dans, som alle andre toppidrett, krever ressurser, som Anita var inne på. Men alle må begynne til seg, og her ser vi fra rekrutteringsklassene. Det gjør vi. Her det de første valsetrinnene som blitt lært. Og de har en lang vei foran seg til å bli toppdansere, men forhåpentligvis en morsom vei. Det jo noe med det at veien opp mot det, der man lærer seg å... Eller man blir vel aldri utlært, det kan vi ikke si, men veien mot å lære mer jo alltid morsom. Det det. Og det jo det som gjør at man fortsetter også, det jo den at man blir bitt av basillen, og man har hele tiden lyst til å lære mer og mer og mer. Som her for eksempel, her det en quickstep. Nå går det litt fortere med bena. Det var rekrutteringsklassene, og vi går over på elite igjen. Vi skal se på latindelen. Ja, der vi inne I ungdomsklassen I latin. Her ser vi da vinnerne av standard. Jørgen og Hanne Marie, og jeg tror nok ikke at ambisjonene noe mindre her. Her ser vi de som ble nummer tre I standard. Det var Carl Rasmussen og Hilde Marie Moholt. Spennende å se hvordan de gjør det I latindelen. Her ser vi... De faktisk regjerende norgesmestere, Kristoffer, Gurn og Karn, som gir mål. De vant NM I fjor, og har sikkert lyst til å gjøre det igjen. Helt klart. Har konkurranse mellom flere par her, blant annet da Jørgen Nilsen og Marie, som vi så I bildet. Og Robin Kristiansen og Maimon Bendikt Metzoni, som vi også ser her, de... Vil også gjerne med I toppen? Ja, vi vil nok helt sikkert gjerne ha en plass på pallen. Så ser vi I bakgrunnen her, så ser vi... Steffen Kvalheim og Frida Lillebø. Ja. De danser for Hilsportsdansere I Bergen. Hun nok veldig fornøyd med å ha klart å komme til finalen. Ja, de var en av seks par som I finalen, I en klasse som I dag startet med 12 par. Noe som jeg sier gledelig for eliteklassen. Paret vi ser I bildet her, nummer 103, det et nytt par. Det Elias Winnikowski og Rakel Olmo. De danser for Hill Sportsdansere. Og det de har danset sammen I et tre kvart år, men det den første konkurransen de stiller I, så det knytter seg stor spenning til hvor de vil plassere seg på listen I forhold til de andre parene. Og av det lille vi har sett, så skal vi nok regne med at det blir høyt oppe. Ser vi litt krasj mellom parene, men det løser de fint. Det løser de. Det ikke noe med stor betydning, det for bedømmingen? Nei, det altså, de jo vant til å trene sammen mange par og vant til å unngå hverandre I treningssituasjonen, så stort sett så løser det seg veldig greit. Og det jo en del av gamet, det å kunne finne plass på gulvet. Det det. Og Jørgen Nilsen og Hanne-Marie Akselsen virker som de har prikket inn toppformen. Ja, synes det veldig lovende det vi ser her. Disse parene her, de danser da I ungdomsklassen og da I aldersgruppen 16 til og med 18 år. Hvor mye trener de? Jeg vil tro at de fleste trener en 4-5 ganger I uken. Så det jo hvor mye de trener av gangen, det varierer jo sikkert veldig.
Jeg mer opptatt av kvalitet på trening enn antall timer og minutter på treningen. Jeg nytter ikke å si at man har vært i dansestudio I fem timer. Det ikke riktig vits å si at jeg var I studio I fem timer hvis du har vært effektiv I en halv time. Men de legger ned mye tid, de gjør det. Kristoffer Gurn og Karen Sofie Mål som vi her ser, de bor I Kongsberg, men danser altså for Nedre Romerike Sportsdansklubb, eller lettere sagt Nero Sportsdansere, som vi kaller dem. Reiser altså til Romerike for å trene. Der et bra miljø. Det det. Det har gode tradisjoner der. Ja, Trine, du jo selv fra Romerike, og hva det som gjør at Romerike et sted hvor det har blitt mange gode dansere? Det har alltid vært mye gode dansere fra Romerike, så vi har litt kultur for det, tror jeg. At vi har, I mange år har det liksom alltid vært noen som har vært gode, og det har vært gode skoler, det har vært gode lærere. Det har gjort at miljøet har klart å holde seg, jeg holder på å si selv I de tidene hvor dansen har vært litt nede, så har det alltid klart å holde et forholdsvis godt miljø på Romerike. Når vi snakker om gode dansemiljøer, så vel også Bergen en liten metropol. Det det. De har også gjennom mange, mange år klart å holde nivået både høyt og bredt. I tillegg til det så det gledelig å se at det vokser I andre steder av landet. Haugesund som konkurransen går I har jo par med. Og vi har også en del par fra Sunnmøre og Lillehammer det miljøer, Kristiansand. Så, og I Trøndelag så... Sportsdansen, den spredt rundt omkring hele landet. Det gjør den. Den sprer seg, og det hyggelig å høre. Dansen vi nå ser, det Paso Doble. Ja, det en dans med sterk karakter. Jeg sitter med en liten følelse, Øystein, at både Karen Sofie og Kristoffer og Jørgen og Hanne Marie, jeg tror de ganske usikre på hvordan det skal gå I forhold til Elias og Rakel. De har jo ikke sett så mye til dem før, og de ser dem jo ikke når de på gulvet heller, men de føler dem, det jeg helt sikker på. Vi ser dem I bildet her. Ja, det nok litt spesielt, fordi... Vi ser jo med en gang at det et godt par. Ja, og de føler det på gulvet rundt seg. De føler at dette noe bra. Så jeg føler at det kanskje virker litt grann inn I underbevisstheten på de to andre parene. Ja, det mentale spiller jo veldig inn, og hvis man får en sånn, som du sier, en sånn usikkerhet på et par som man kanskje ikke helt hvor man har, Så kan det spille litt ut på dagens prestasjoner. Ja, det gjør det, for de unge, disse menneskene her. De har ikke så stor erfaring på dette her enda. Mens sånn som Elias og Rakel, de kommer jo ut på her og har jo bare alt å vinne og ingenting å tape. Og for de andre så det kanskje litt motsatt. Og for de andre det litt motsatt, ja. Vi har jo, som du sier, Karen Sofie og Kristoffer, som titelforsvarere, og de vil jo selvfølgelig veldig gjerne ha tilbake den. Og Jørgen og Hanne Marie, de vant jo standard, ja. Og vil sikkert også hevde seg I latinen. Ja, det vil de gjerne, og vil jo gjerne på toppen I latinen også, ta the double. De inne I siste dans, og det blir spennende å se hva dommerne velger å gjøre her I dag. Ja, det skal bli morsomt å se. Og vi to ganske sikre på at det disse tre parene det kommer til å stå igjen mellom. Ja, noe annet ville forundre meg litt. Vi nevnte jo at Robin og Mai Mensoni sikkert gjerne vil opp på den pallen, og det skal man jo også alltid hige etter. Men jeg tror kanskje ikke at de når helt opp der I dag. Her ser vi paret du akkurat nevnte, ja. Robin Kristiansen og Mai Mensoni. Og selv om de danser godt, så spørs det vel om de holder. Innsatsen og alt, det helt på topp. Det ikke noe I veien med det, men som jeg nevnte litt I standarden, så føler jeg vel kanskje de inne I en utviklingsperiode som gjør at de... resultatmessig stagnerer litt for øyeblikket. Vi holder pusten og venter på premieutdelingen. Her kommer det og ja. Ja, I mine øyne ikke så veldig overraskende. Elias Minikowski og Rakel Olmo fra Hyll Sportsdansere.